Det som er spennende med Mattis er at han uten filter, og han veldig uforutsigbar. Han leser symbolikk ute i naturen. Han prøver å få det til å gå opp med hvordan livet ellers. Også sammen med søsteren sin Hege, som han helt avhengig av. Uten Hege så klarer han seg ikke.